God dag, god dag. Velkommen til Oslo Open 2017. Vi I final round, front 9. Mitt navn Nidar, og sammen med meg har ingen andre enn Fredrik Runsjø. Hallo. Og det har vært en forholdsvis jevn og spennende turnering fram til den siste runden her. Og nå det en lead card som har skitset ut fra resten. Vi har mannen som vant helga før, Peter Lunde I feltet. Han har med seg André Johnsen, også fra Skien, lokalhelten Espen Møkkelgjerd, Ståle Stålkontroll Hakstad og Kasper Skovly. Vi på hull 1, par 4, 226 meter, OB til venstre på gangfeltet og oppmerket OB-området. Og kurven på en forferdelig krevende stilling I forhold til et innspill her. Det flotte bilder her fra dronen. Vi ser at det en veldig sånn ekkel skråning rett ved kurven, som kan by på en utfordring. Ellers hullet et veldig langt og spennende hull. Mye som kan skje. Begge sider av fairwayen, langs hele fairwayen det OB. Og en av triksene å legge seg opp her, for å kaste seg videre og spille for par. Ståle her, han kjører den safe ruta, det gjør ikke Peter. Kan jo si at før den siste runden her, så Ståle den som har gått desidert minst OB, og misset minst mango, med bare 6 penalty strokes på 3 runder, og det imponerende med så mye tau som på banen her under turneringen. De som kaster langt backa nå risikerer jo at man går inn I OB nett fram, eller at den går for fort til venstre. Både Kasper, Peter og Espen spillere som har god sjanse på birdie her, hvis de får et bra førstekast. Eller å plassere seg midt I fairwayen her borte ved Espen lander. Holder seg inbounds, litt lengre venstre enn han nok ønsker, men han god, og det det viktigste. André, få på at han flipper nok og går inn. Få grønt flagg. Snakker inn. Det veldig ekkelt å stå på tipen også, fordi man ser ikke helt gangveien som OB, så det ser ut som man har mye mer plass enn man egentlig har. Så det gjelder å være god hele veien helst, hvis man skal ta vekk risken da. Ja, vi ser at Ståle spiller for paret her uten tvil. Han legger seg opp til et innspill og får en sparkheiser der. Kasper vil nok så langt opp der som mulig, treffer store tre og har en 15 meters... Ja, det kan hende han går for den, men det en veldig risky... move I så fall. Ja, hvis man kommer seg inn I skråningen, så det I hvert fall, har man en liten mulighet på putten, og ellers så det ganske lett å legge seg opp. Men hvis man havner liksom på nedsida der, så kan det fort være en del greiner I veien. Da. Jeg har spilt en del med Ståle, han en veldig sånn, trygg og safe spiller, som sagt. Gjør lite feil, og han trenger ikke å... ikke den som kaster 150 meter, men han likevel utfordrer de guttene her som kaster langt. Da. Det han spiller solid, sikkert, og tar gode valg. Mm. Man kan lære mye av spillere som Ståle sånn, på rutin og hva slags valg de gjør. Da. Og så det gøy å se på de som kaster langt også, selvfølgelig. Så her har vi en god blanding av spillere. Der går han nesten ned det her skrenta som vi snakket om før vi så det begynte å kaste. Men holder seg god. Ikke så mye mer for Peter å gjøre der, egentlig. Man blir testet om man skal legge seg opp eller gå for den. Man risikerer selvfølgelig at den ruller langt, langt ned. Da blir det et par ekstra kast med en gang. Espen kjent for å være en aggressiv spiller og viser der at det kan lønne seg å være det også. Fantastisk putt av Espen, og sier til de andre spillerne at jeg skal være med å kjempe her. Jeg skal få ikke noe gratis. Det var ikke mange birdier på det hullet her heller. Det har du helt rett I. Og det lett å skjønne når det såpass krevende med OB-ene her. Jeg kan faktisk si at det var 10 birdier her I løpet av turneringen, så det ikke mye å snakke om. Ja, veldig imponerende. Langt og krevende hull, og lett å få både 5, 6 eller høyre. Kasper må tappe inn for bogey med det OB penalty. Peter får par. Og André fikk vel også par? Han fikk en birdie faktisk. Ja, birdie. Veldig bra innspill. Det vi ser
Ja, en knallstart på første runde, som du sier, Espen, med autoritet her, sier at det her skal ikke noe sted. Det her skal være på hjemmebane. Espen er jo for de fleste kjent som en av landets beste spillere, og han er jo også styreformann i Stovner Frisbeeklubb, som en av de tre arrangørene av Oslo Open, og har jo vært med på Stovner her siden han var 10 eller 11, om jeg ikke husker helt gærent. Det er han som har designet store deler av banen her. Også hull 2 på banen, som er et veldig kult kast. Det som er magisk modul her er å få den store heiseren, så forsvinner den bak trærne, og hvis du har kastet bra, så ser du den ut på andre siden, rett nede ved kurven. Så bra ut, får applaus. Så den fikk ikke den... Fikk ikke magien, men mest sannsynlig en green hit ja. Som resultat. Det er veldig få spillere i toppen i hvert fall som går rett frem. De fleste velger nok å gå en ganske brei og høy heiser, holde seg ned av trærne og få den siste faden inn mot kurv. Det er ikke så langt heller, men det krever en god linje og riktig høyde. Ståle får frem magien der og får disken ut, og det er knallbra kasting her fra tre første. Får vi se om... Ung gutta, André, å holde følge. Det ser veldig bra ut. Får vi se om den kommer ut igjen. Ja, ikke så lett å si. Det er noen trær som kan fange opp litt. Selv godkast kan bli fanget opp. Men ganske rutinekast for de guttene her som kaster såpass langt. Så trenger ikke å dra til alt de har heller. Nei. Nei, og det som du sier, det er et av de originale hullene her på Stovner. Ja. Og det er veldig imponerende når den første putten er fra 8-9 meter, så skjønner man at alle har kastet bra. Så alle ligger godt innenfor sirkelen. Nå så vi ikke hva som skjedde, men det så ikke bra ut på uttrykket til André. Det var ikke et ønsket resultat, tror jeg, nei. Hvis ikke han var sykt misfornøyd med å treffe, da. Ja, det kan være. Man vet jo aldri. Du bruker jo ha den reaksjonen når du treffer på puttene. Altid. Litt kjent folk i bakgrunnen også. Kommer en del folk å se på leadcard. Og det er god stemning. Siste dag og ting skal avgjøres. Ja, og en fantastisk fin avslutning på turneringen også. Etter at det har vært litt vind. Ja, vind er det alltid på stående nesten. Men det har vært litt regn og litt surt i hele tatt. Så fikk man sol og godt vær. Og golfstart i tillegg. Slik at de siste er de beste. Sånn at... Man får en god crowd som følger deg med om hele turneringen også. Ja, det har virkelig vært en helg man har fått brynt seg på det meste. Og jeg må si at det er fantastisk kasting på det hullet her. Når alle fem er innenfor sirkelen og det blir 4 birdies. Det er kjempe, kjempebra. Lover godt for resten av runden. Det er ikke noen tvil om at vi hører hjemme her på likkaren. Det vi ser Ståle da, leder han med minus 10. Og Peter på... minus 6, mens resten av gutta kommer hakk i hæl. Hull 3, 89 meter, mando til venstre for masta her. Vil nok se gutta her kaste midrange for det meste. Det er ikke så mye vind i dag, så det er ikke vits å kjøre noe veldig overstabilt. Prøve å minimere skippen oppe på green der, som fort kan gjøre at man skipper for langt og får litt kjetet putt, rett og slett. Litt kort der fra Espen. Ja, det er det med å få den midrangeen høy nok. Som du sier, de aller fleste av de beste velgerne på midrange, rett og slett for at de får den ikke store faden. Kanskje ganske litt lettere å kontrollere rett frem også. Og det eneste man tenker på er egentlig å ikke gå OB, og helst ikke gå inn til venstre i de trærne. Det kan bli litt vanskeligere å sikre par i hvert fall. Veldig bra fra Peter, som kontrollerer lengden veldig bra også. Fantastisk, jeg skulle ikke overraske meg om Peter og Kasper tar av en KC-aviar eller noe liknende her heller. Så ut som en aviar i hånda til Kasper, men... Det er litt for lav dessverre, får aldri den høyden trenger for å flyte inn mot kurven. André, kanskje kaster du en fairway driver? Det var en midgar, tror jeg, fra Guru, og er da det eneste som gjør det. Det er jo ikke lengden det står på for André, det er jo kanskje mer det at man kaster rett i en motvind her. Trenger man litt mer speed, det er nok en fairway driver ganske lurt også. Kan få litt turn, legge den litt over, og så får man den ekstra lengden. Midrange må man gjerne kaste litt raskere. Så ut på sikkerheten her, ikke noe connection for Ståle, men det er på en grei par. Espen. Og Espen, han er på sin andre
to av tre mulig utenfor sirkelen så langt. Espen hot start, går rett på, viser at han uredd I møte med de unge, unge gutta, minus Ståle da, som litt mer eldre. André? Vanskelig comeback der etter at han har en airball på første putten innenfor sirkelen. Litt uvanlig for André. Kasper også ikke helt fornøyd med putten der. Alle de her putter jo veldig bra vanligvis, men selv de beste bommer av og til, og det går ofte litt opp og ned. Og en, sikkert en skuffende bogey for André der, som treputter da, på, her på hull 3. Ja, vanligvis det ganske trygt å gå for den på den kurven, men plutselig kan du rulle ned på baksiden. Du ser jo der ligger på en liten sånn kul, men så gjør som Espen. Treff midt I gruven. Midt I, fistpump, birdie. Ja, og så ikke snuble når man plukker opp vinden. Da får man I slow motion, og det har man ikke lyst til på Simon Disco. Vi skal begynne å gi stilpoeng. Ja. 10 av 10. Hull 4, par 3, 80 meter. Dere ser kurven fremme der. Man går enten rett på med kanskje en midrange for gutta her, eller en lett turnover. Forehand går også, men det du absolutt ikke vil gjøre, det å gå for langt, da... Havner du 10 meter under kurven og får en kjetete innspill faktisk. Og en kar som har hatt det her hullet I lockdown, det Espen. Han har hatt 3 av 3 mulige birdie frem til runden her, så får vi se. Han har jo puttet fantastisk så langt, så det kan godt hende han greier å få til den der også. Backhand så velger nok de fleste å gå ut ruta som Peter går, den til venstre av de, så jeg litt overraskende å se at Espen går rett på. Man ser det litt oftere med forehand. Han har faktisk gjort det I alle rundene jeg har kommentert her I hvert fall, så... Ja, hvis man får den til å flippe opp I rett høyde, så får man jo... det ganske trygt I hvert fall. Selv har jeg begynt å gå forehand, sånn som Ståle gjør, synes at det ganske trygt I hvert fall. Da har jeg kroppen vendt mot åpningen hele tiden også. Da det å gå med noe overstabilt, prøve å legge den litt anhise eller flatt, og få den til å fade inn I... helst litt lenger opp selvfølgelig, men stort sett ganske trygt kast. Det jo det. Ta de hullene som egentlig ganske, ikke så veldig langt egentlig, men det ikke gitt for gitt at man får par eller birdie for det, hvis man, særlig ikke hvis man havner ned på baksida. Man har alltid noe å tenke på når man skal putte her, skal man gå for den eller skal man ikke gå for den, og hvordan skal man putte? Espen gjør det eneste fornuftige og legger seg opp, selv om han hot på putteren enn så lenge. André setter jo en fantastisk birdie putt her. Og viser at tar igjen for forrige. Det alltid litt stressende å stå der nede, og man vet at man kan treffe kurven, rulle ned igjen, eller hvis man ikke setter den, man mye press. Så kjempeviktig putt for André for å kanskje få litt moment videre inn I... Der ser vi dessverre hva vi snakker om. Jeg tror den stoppet. Ja, den stoppet heldigvis en rot som lå der. Ja, det her, så det kan være muligheter for å berge paren enda. Det et sjansespill uten like hvis den begynner å rulle ned der. Heldigvis utnyttet Ståle muligheten han fikk og setter comebackeren. Baksiden av kurvkanten der og inn for Peter som har, det vil si kanskje en av de mest... særegne puttestilene I Norge. Får veldig mye sleng på vristen, og veldig presis. Ja. Og det hjelper at han fleksibel og kommer seg dypt ned når man strekker seg under trærne. Kjemperutinne putter Petter, og det har han vist I alle Norgescupen I år, egentlig. Så det gøy å bli inspirert. Jeg anbefaler alle å prøve litt forskjellige teknikker også, hvis de kikker på turneringen her. Hvordan putter Kasper, hvordan putter Espen, se litt hvordan de står, hvordan de holder håndledd og så videre. Kan alltid finne litt inspirasjon der. Det veldig forskjellige mentaliteter på det også, på måten de angriper puttene på også. Hull 5, par 5, 268 meter. Dere ser masse av de hvite strekene her, og det den til venstre som gjelder. Og veien helt på venstre siden også OB. Dette jo en sammenslåing av to originale hull. Og hvordan går du frem, Fredrik? Jeg skulle gjerne gjort sånn som Peter her.
akkurat I turneringen så følte jeg at jeg kastet langt nok til å komme over, så jeg prøvde å legge meg på nedsiden. Litt sånn som jeg kaster på hull til vanlig, under trærne til høyre der nede. Men føler du deg trygg og kan gå rett på, så ikke det så dumt altså, for det åpner opp en mye lettere andre kast, hvis du kommer deg bak obelinjen der. Ellers så jo der André ligger også ganske greit, da kaster man gjerne en forehand eller et innspill opp, og så kan han kaste seg bort I kurven på tredje kastet. Ja, for det noe av det trickiest, hvis man ikke går rett frem her, det jo faktisk stansen. Mm. Du vel gjerne var litt nede mot gangveien, men ikke for langt nede, og nesten uansett hvor du står hen, så kjenner du til å ha en run-up I oppoverbakke. Ja, så sånn som jeg spilte hullet var egentlig å kaste... Oi, ja, dessverre skipper... Gikk det en OB, eller? Nei, den dunrer rett I lyktestolpa, som man egentlig ikke tenker på der, men som absolutt der, og det berger jo faktisk Ståle der også fra å gå langt OB høyre. Griplock, eller hva man skal kalle dyret. Men får en fin stance da, og en bra andre drive her. Gjør det for så vidt ganske greit for seg selv. Så han skulle nok vært litt lenger selvfølgelig, men gjør det best ut av situasjonen. Det som litt tricky med å havne på nedsiden jo også at man ikke ser OB-linjen så godt. Det litt vanskelig å bedømme liksom, hvor høyt skal man kaste, kommer litt vind inn fra siden. Man vil heller ikke for langt god, for da det trærne på venstre siden som kommer I spill. Så... Espen jo noe sånn tricky stance da, så... Nå ser vi, slipper den I høyser for å kompensere for vinkelen på bakken, og vi nesten redda der at tre så ut for den var på vei rett mot, mot OB. Kasper kaster høyt og langt. Kommer fint rundt, og det ser ut som det OB, ja. Mulig var litt sånn over... Jeg vet ikke, jeg så noen av de første rundene... Gikk jeg kortet foran han, og da gikk han ut på høyre siden, så kanskje en liten overkompensering nå for å sikre at han ikke må kaste på nytt langs OB-linja, men det går dessverre ut til venstre da. Ståle ligger der de fleste I turneringen nok befant seg I open, og går høyt, heiser over OB-linja og går trygt inn 5 meter fra kurv. Det kiler nok litt I magen når du ser disken fade inn, går den god, går den ikke, for man vet at det vanskelig hvis man må kaste på nytt tidlig fra OB-linja, hvis den aldri kommer god. André parkerer det. Parkerer det. Nå ligger det an til en fin birdie, en av de få på hullet her også. Det ja, fjerde kastet til Kasper. Nå gjelder det for gutta å komme seg nærmest mulig. Ta vekk stresset, han setter det faktisk nesten. Men ta vekk stresset litt på puttinga på slutten av et langt hull. Og føle at man kan gå bort og tappe inn. Det viktig nå. Og her har man jo virkelig lyst til å tappe inn også, for se på det flagget. Ja, du ser Peter også vil ha dykken til roe, så det... Her vil du stå en meter fra kurven. Ikke noe mindre, ikke noe mer. Det sterkt det Espen viser her fra... Selv om det bare 6-7 meter, så det I nesten rett I motvind. Viktig å bestemme seg, og ikke nøle. Gjør rutina si, og ikke tenke på bommer, rett og slett. Bare kjøre på midt I. Gutta tepper ut. Ser ut som det har blåst opp litt fra de første hullene, hvertfall. Men det blåser ofte litt mer på toppen av banen her oppe også. Eller toppen på denne siden av banen. Ja. Det jo litt høyere andre steder. Så det jo sent på dagen, men på ettermiddagen, og da det ofte vind oppover I Grudalen oppover mot Stålen her, så... Jep. Det gjelder å være lokalkjent, kjenne vindforholdene godt. Vi ser Peter, han har hoppet på bølletoget med 3-4 på rappen, unnskyld, og tatt inn et kast på Ståle også. Nydelig kasting. Hull 6, 129 meter. Det langt, og det man vil gjøre det å kaste så rett som mulig, følge OB-linja, og så få en kontrollert fade nedover. Det fort og... Gå for langt venstre ned mot OB hvis man ikke greier å kontrollere disken så bra som det Peter gjør her. Det der bullseye hit. Fantastisk kast. På den linjen også så det lett at, for min egen del I hvert fall, fader for langt ned. Men hvis man får noe som bare holder og holder den linjen, lander perfekt ned ved kurven. Det utrolig krevende teknisk kast. Bra for André som kjører en liten heiseflip. Den ligger fortsatt på en 12 meter, få en tester.
Nå er det noen trær som man tenker litt på, og det OB på begge sider, og den beste bare å gjøre som Espen og Peter egentlig, legge seg inn rett ved bullseye. Det en hyggelig bjørk der også som stopper den fra å gå for langt ut av green. Jeg lurer på hvor mange kast Espen har hatt på det hullet her opp gjennom tiden. Kjenner linja godt og hvordan han skal kaste. Og Kasper. Ikke fornøyd. Jeg ser med en gang at den kommer til å fade, men den nok ganske safe. Ikke for mye kraft, men litt mye høyde. Så den rett og slett stålet ut og dør litt før han har lyst, selvfølgelig, men... Kasper kaster en T-bird 3. Fin disk. For de som klarer å kaste så langt med fairway drivere. Selv velger jeg ofte en destroyer eller noe raskere, men... Det gøy å se at gutta klarer å kaste langt med de diskene der. Ja. Særlig på sånne hull som det her, som for min del da, ville vært en åpenbar high-speed driver. Mm. Jeg lopper med et par for undertegnet. Ja. Så André igjen litt off. Litt off. Treffer kjettingen om ikke annet her, men puttingen har skurret litt for unge Johnsen. Han en spiller som har masse forventning til seg selv, og med supertalent, spilt i mange år, og han vil veldig gjerne spille bra. Ser det på han også, og merker at han mye emosjoner i spillet sitt, og ikke fornøyd med seg selv, og har gått litt opp og ned denne runden, egentlig. Han fulgte jo KJ Naibu her i 2015 helt fram til siste hull, så... Nå får dere det i slow motion her av SM Disc Golf, men gå litt frem og tilbake her, og så gjør litt stilstudie av Peter Lunde, en særdeles finpolert drivingstil av, ja, skal vi si den nye kongen av Skien, jeg vet ikke om det lov å si det, men... ja, det skal være vanskelig å vippe André av tronen, som ansiktighetsmessig. Ja, sant nok. Hull 7, par 3, 96 meter. Mando til venstre for en høyre påren, og så er det OB venstre og OB høyre. En høy flekk som treffer bjørketrær der fra Peter. Det å gå høyt med en overstabil disk på Anheuser, eller litt mer rett på, er vel det som man vanligvis ser. Veldig sjeldent man ser forehand, med unntak av de som kaster 110-115 meter. Jeg så jo faktisk Ingar Ballo gå høyser mellom de der to. Ja. Da visste ikke helt hvor jeg skulle gjøre, men jeg har aldri sett noen andre enn han gjøre da. Så det... Jeg har faktisk sett Peter gå gjennom det før, men jeg vet ikke om det er med vilje eller ikke. Det er, man kan velge å gjøre det, men da må man være trygg på seg selv. Den må komme tilbake, hvis ikke så går den jobbet. Treffer en tre. Trestammen der, ser det ut som. Stopper. Stopper i asfaltkanten. Det er jo disk som former, eller en hull med, som formes veldig bra til et Anheuser backhandkast. Få den til å fade inn, skippe litt opp mot kurven. Det kan være litt utfordrende også, for det er lett å få vinden på oversiden av plata. Når den i Anheuser og blir pushet ned, så gjelder det å finne rett stabilitet, rett vinkel og rett speed. Så er det heldigvis ganske fint å putte oppover. Da tenker man ikke på at man bommer langt i hvert fall. Men... Ja, det er fort å få en rollaway, det ser man. Det er det eneste her egentlig, at treffer kanten, så lander på gresset på siden, da har du en comeback. Treff ordentlig eller bom ordentlig, det er liksom de to putte. Jeg tipper nok at alle her går for den. Gir litt rønn fra Kasper, André kommer nok litt rønn. Får den til å sitte. Det er Even som sitter og filmer der oppe. Det er det. I god stil, vil jeg si. Det vil jeg si med helt enig. Even er jo en som gjør mye for klubben og står på og er veldig engasjert. Så all cred til Even. Stiller opp og filmer. Ja, og noe av det som gjør den store forskjellen under turneringen sånn som her er jo de frivillige, og det er... Kan man ikke rose de frivillige under turneringen nok? Det har vært fantastisk oppbacking, og
Det har vært spottere på alle hull, det har vært behov for det, og det har vært fullt med oppdateringer og tekniske løsninger, og det har vært vann, og det har vært, ja, det er rett og slett veldig, veldig behagelig å være deltaker i under Oslo Open her i 2017. Flott arrangement, ja. Helt klart. Alle som stiller opp og arrangerer og spiller nå. Da ser vi jo ut av tapper ut. Jeg la meg til den superkarten, det tenkte jeg ikke over nå, men fikk plutselig veldig lyst til å kjøpe meg superkart. Espen har jo Norges roeste superkartlyd også, det har jeg sagt før. Det oppfordrer alle som ser den med superkarten til å gi en liten demonstrasjon på. I det vi ser Ståle gi beskjed til Peter at du får ikke det her så lett i front nine. Og tar en fin birdie. Hull 8, 666. Det her par 4, og det her brutale, en trippelmando. Under brua og mellom de pilarene her. Og så det OB langs asfalt, både oppe og nede, hele turen fram. Og det en island green. Rett og slett et teknisk krevende hull som har to løsninger. Hvis man kommer seg gjennom, det ene det å gå den litt trygge... å legges opp, eller så går man får den på drive 2, men det er krevende. Første prioritet er selvfølgelig å komme seg inn mellom mastene. Og litt overrasket at Ståle går backhand og ikke får den. Men kanskje han prøvde på en roller, men den ble ikke spist nok i hvert fall. Han har jo medvind her også, så han får ikke så mye hjelp sånn sett. Nei, riktig. Skal vi se hva Peter, om den går for langt da, treffer stolpa. Her er det, som du sier da, det er litt sånn to måter å spille på. En ting er å komme igjennom, men kommer du deg langt nok igjennom, så står du plutselig mellom valget om du skal gå med mandoen, men om du skal gå for øya, eller må legge deg litt nærmere. Mm. Det tror jeg nok mange fikk kjenne på i helgen, at risk-reward, og ofte så ble det risken som ble for stor. Og nydelig der fra Kasper. Alltid litt risky med rollere her når OB-en er så tett på, men det er ganske høy asfaltkant som hjelper litt til i kalkulasjonen på risikoen her også. Ja, det er jo vanligvis ikke OB på den siden, og ofte skal det en del til for å komme over, men det er ekstra element da, som man må tenke på når man kaster her. Og André gjør det kanskje det peneste kastet. Kanskje det vanskeligste, vil jeg påstå, å kaste rett frem der med en litt liten turn. Blir jo... Babyflex. Babyflex, ja, og blir jo... Ja, nå ser det ut som Petter skal gå langt. Det gjør han. Jeg forventer nesten at både han og Espen gjør det samme. Ser spotten løpe for livet. Den er dessverre for kort. Ser det en presset green. Et langt kast... Sikkert kaste 130-140 meter veldig presist for å komme helt frem til kurven her. Jeg ser Espen får det der fantastisk kast. Det er helt sykt kast. Det der er en fantastisk parsave. Skal ikke jinxe det på forhånd, men jeg tror ikke folk helt greier bare ut fra bildene her å se hvor vanskelig det der kastet egentlig er. Ja, Espen er jo, har noen helt fantastiske kast av og til, og viser virkelig hva han er god for på det, fra droppsonen der. Ståle velger den trygge, safe ruten. Ikke overraskende. Ikke overraskende. Det er litt for langt unna til at det er komfortabelt å gå for den, mens André kan kruse den i land. Et veldig godt første drive. Og Kasper, hva skjer der? Han treffer etter et tre i det han skal heisres inn, og blir da straffet for det som var en bra drive. Ja, velger å gå litt mer rett på nå, det tror jeg er lurt. Det er det. Ligger veldig bra der. Og om du er i tvil, hull 8 er det definitivt vanskeligste hullet på banen her under Oslo Open. Og man så faktisk hele ni score som var tosiffra. Var aldri i tvil. Nei. Men vi ser gutta rydder opp her etter Peter må jo kaste fra OB fra han gikk ut og kjempefint innspill. Kasper kastet seg fint inn på andre kastet der etter han gikk OB, og Ståle også fint inn til grunnen. Der henter Kasper seg godt inn etter et late innspill.
fått en litt ikke sånn starten Kasper hadde hoppet på, tror jeg. En del par og bogis. Får se om han henter seg inn på slutten her. Mm-hmm. Espen har jo en kjempebra redning. Startet bra og viser jo fortsatt at han henger med. Lar seg ikke berøre at han ikke bor med mandoen. Så utrolig bra kasting. Og da så langt I front 9 minus 5. Utrolig bra. En knallbra autoritær start på siste runde. Han har sagt før at han liker å pushe på I finalerunden, særlig hvis han har litt å hente. Så det game on, birdie, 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 og lite som skal til for å stoppe gamle stående gutten. Mm. Men så det jo litt vanskelig å ta igjen en fyr som tralte av gårde I god driv som Ståle gjør. Det ikke noe spektakulært, men han har altså minus 2 så langt. Trenger ikke å være spektakulært for å få gode resultater. De birdiene her solide, gode birdies, og resten lite feil, god putting, god innspill. Veldig, veldig god oppskriftsmessig kasting fra Ståle. Og ingen straffekast heller enn så lenge. Utrolig bra på så krevende banen. Hull 9, 75 meter, par 3. Den spiller nok nærmere 90-100 meter med 10 meter høydeforskjell fra 10 meter kurv. Det André gjør her er... Nesten eise. Han går litt for langt, og det ser ut å begynne å gå nedover igjen, og da kan man fort gå litt veldig for langt, men... Har man en forehand her som kan kastes 110 meter, så vil man kanskje prøve å kjøre det rundt, men det skjer det rett på som de fleste går. Ja, backhand oppover, high flippe, en litt understabil driver kanskje, driver, eller en litt sånn høy midrange putterkast for de som kaster langt nok. Prøve å ikke komme inn I skogen til høyre, og det gjelder å liksom få vinkelen rett sånn at den ikke blir pushet ned av vinden som kommer litt sånn skrått bakfra her. Høy og green hit fra Kasper. Ja, kjempefin kast, og får den til å ståle bare rett ned der. Ikke ståle, men og bare lande ned når man får høyden på den. Den ser ut som den litt for tett på trærne. Blir kicket inn der også, får en sånn air bounce der også som litt uheldig. Ja, blir bare pushet inn I skogen, får aldri den høyden og retningen han vil da. Espen gir en selvfølgelig trønn, putter oppover med medvind heller, ikke noe lett fra den avstanden. Så det å komme seg inn til en god par save da. Imponerende å finne luke I hele tatt der fra Peter. En tøff putt for André I motvind. Helt airball. Igjen. Det har vært litt tema hans for denne finalerunden. Det jo, kjenner man at det ikke sitter helt fra begynnelsen, og man ikke får på en måte kommet inn I flyten, da. Så merker jeg I hvert fall at det ofte kan være vanskelig å hente meg inn. Noen ganger føles det litt som enten eller, og så får man bare gå på det, og da men får det ikke helt til nå, dessverre. Ståle gjør en så bra putt at man får se den to ganger, og det sier vi litt. Kjempebra kasting av Ståle nå. Espen kan hente ut den også, uten noe problem. Kasper jo nærmeste for Burley. Nydelig spilt. Bullseye så godt som tap inn. Det godt å hente inn igjen det kastet man mistet hullet før med den bogen. Så det sterkt av ung gutten fra Hamar. Det noe det gjelder hvis man skal snu runden. Kommet seg ferdig med 9, og snart det inn på back 9. Man merker at det spisser seg til hvis man skal få til noe på slutten her. Og André... Rydde opp da, ikke helt fornøyd naturlig nok. Man gir litt omsorg til kurven her, og bedre lykke neste gang. Og finne kjærlighet der, man kan finne det. Ja. I det vi ser Ståle sette en av de to burnerene på hull 9 her. Så ser vi også at han går I ledelsen med 4 kast på Peter. Det minus 12 da, minus 8. Espen. Begynner å hente igjen, har minus 7, så vi går inn I en spennende back 9. Vil takke Guru Discgolf som har sponset coveragen her fra Oslo Open 2017.
SM Disc Golf kan dere finne på Patreon, støtte med noen kronasjer. Og så jo Fredrik tilbake igjen, før du vil ane ordet av det, med en veldig spennende avslutning her på Oslo Open. Yep, vi ses. Hei så lenge.